Ok, nå skal vi ta dem. Telenor, Telenor. Skal jeg fortelle litt om hvor jeg bor? Telenor, Telenor. Ved hjelp av Isak Gjertsen og hans bror. To. Telenor, Telenor. Det er noder nok i byen. Den er stor. Telenor, Telenor. Fra nyttår driver prisene meg til hor. En. Jeg skal selge ræva som en mann. Men først vil jeg kaste gann. Konkurranse, slik jeg tror. Telenor, Telenor. Dere blir ikke alene på vår jord. Haha. Teleåger, Telemann. Ditt gamle bløff om priser var ikke sann. Teleåger, Telemann. Det var godt for en gangs skyld å kaste gam. Så nå vet dere hva jeg mener. Ikke øk prisene. Logg off.